Velkommen. Vi skal i denne videoen se litt på formelregning. Formelregning er veldig mye brukt i matematikk og i realfag generelt. Formler er som vanlige regnestykker. Det eneste er at vi har byttet ut alle tallene med bokstaver eller symboler. Så kan vi sette inn de verdiene vi kjenner for å regne ut det vi ønsker å finne. La oss se på et eksempel. En veldig mye brukt formel fra fysikken. Det er den såkalte SVT-formelen. SVT-formelen, den forteller oss noe om sammenhengen mellom hvor langt vi beveger oss, altså strekning, når vi beveger oss eller har en fart, og vi har den farta over en viss tidsperiode. Den formelen her fungerer sånn at hvis vi setter inn en fart og en tid, så kan vi regne ut strekningen. La oss gjøre et forsøk. Vi antar at vi har en fart, kanskje sykler vi, og farta er 10 meter per sekund. Og hvor lenge beveger vi oss i den farta der? Jo, la oss si at det er i 5 sekunder. Når vi da skal bruke en formel, så bytter vi ut V med verdien vi har fått oppgitt for V, og vi bytter ut der hvor det står T med verdien vi har oppgitt for T. De bokstavene har hengt på bak her. Jeg kan bare si litt om de også. De kalles for enheter. Og veldig ofte når man regner praktisk på ting, sånn som i fysikk for eksempel, så er disse tallene her, de betyr noe. 10 meter per sekund, en fart på 10 meter per sekund, ja, det betyr faktisk at man beveger seg 10 meter på 1 sekund. Hvis man da gjør det i 5 sekunder, så får man et svar som er strekning. Så la oss se. Formelen var S er lik V ganget med T. Så erstatter vi V med 10 meter per sekund. Legg meg ut at jeg tar med enhetene når jeg regner med formelen. Og så ganger jeg det med 5 sekunder. Ja, og hvis vi regner ut det, så tar man tallene bare ganger sammen. 10 ganger 5, det skal bli 50. Og så må man ta enhetene og gange sammen. Hvis man gjør det, så får man meter i dette tilfellet. Grunnen til det er at vi har meter delt på sekund her, og så ganger vi da det med sekund, og da kan vi korte bort S-ene. Det er brøkregning og blir tatt for seg i en annen film hvis du synes dette var vanskelig. Det fine med formler er at vi kan finne ut noe om hvilken av disse symbolene her vi vil selv. Hvis vi for eksempel ikke får oppgitt fart og tid, men la oss tenke oss at vi får oppgitt strekning og tid, og så ønsker vi å finne ut hva fart er. Ja, for å få til det, så må vi snu på formelen. Og da kan det hende dere har vært borti slike trekanter. Oi, den ble litt liten. S, V og T. Og de fungerer når formlene ser akkurat slik ut. Når det gjelder andre formler, så er det ikke alt man kan bruke det. Så jeg vil anbefale dere å være litt forsiktig med å bruke slike trekanter, eller lære dere å snu på formler, fordi da kan man snu på alle formler. La oss tenke oss at vi har oppgitt formelen S er lik V ganget med T, men denne gangen så har vi oppgitt at
strekningen er 50 meter, og tiden vi bruker på å bevege oss 50 meter, den er 5 sekunder. Så skal vi regne ut hva farta er for noe. Nå husk på at nå vet ikke vi hva den farta er, selv om vi fikk opp i den i sted, men la oss nå se. Problemet her er at her så står det at S er lik V ganget med T. Mens det vi egentlig ønsker å finne ut her sånn, det er farta. For å få til det så må vi snu på formelen. Ok, jeg skriver opp formelen enda en gang. S er lik V ganget med T. Og det som må være målet vårt her nå, det må være å få V til å stå alene, slik at det står V er lik. Og for å få til det, ja, så må vi, da ser vi at denne T-en her, den er jo ganget med V. For å få ut den da, så deler jeg med T, fordi da kan jeg forkorte den bort. Men gjør jeg noe på den ene siden av likhetstegnet, ja, da må jeg gjøre det på den andre siden av likhetstegnet. Har jeg gjort det, så kan jeg da forkorte de bort slik. Og da ser vi at jeg sitter igjen med V, og den er lik S delt på T. Så hvis jeg da skriver den om, jeg bytter bare plass på høyre og venstre side. Det er helt greit. Slik at vi har da V er lik S delt på T, slik. Og så kan jeg nå sette inn S og T, og S den var på 50 meter, og T den var på 5 sekunder. Og da ser vi her at hvis vi regner ut det, så blir V lik 50 delt på 5, det er 10, og meter delt på sekund, ja det er meter delt på sekund. Så farta den er da 10 meter per sekund. Så da har vi sett hvordan vi kan sette opp en enkel formel og regne ut den. Og vi har sett på hvordan vi kan snu på den samme formelen for å finne ut noen av de andre symbolene i denne formelen.